Hallo! Som man sikkert ser så er jeg på tur. Jeg har vært på 10 dagers laksefiske, uten å få så jævla mye, det skal sies. Og det som er veldig viktig når du er på lengre fisketurer, er hvordan du tørker tingene dine. Spesifikt vadere. Jakka og alt annet, det sier seg litt selv, men på vadere så vet jeg det er mange som er litt usikre på hvordan det tørkes. Og mange vet jeg gjør det feil. Det ser jeg når jeg kjører forbi en campingplass og hvordan folk tørker buksen, så er det mye rart ute og går. Produktene her, de tåler veldig mye mer, varer mye lengre, hvis du tørker det rett. Når du tørker vadebuksa di, så må du gjerne bare henge opp på vanlig måte, med stroppen, sånn som det her. Og så henger du opp sånn som det her. Det som skjer når du henger sånn, så får du luft ned i buksa. Så du må ha fri, hva skal jeg si, airflow nedover hele buksa. Da vil du tørke innvendig hele buksa. Dette funker veldig bra. Men husk at det tar noen timer før det blir tørt, både på utsida og, aller viktigst, på innsida. Det som også er veldig viktig, som er fort gjort å glemme, er grusbeskyttelsene. De må brettes opp, sånn som det her. Så må brettes opp på denne måten, så vil du få luft ned nedi her. I tillegg til at du får fri lufttilgang nede på sokken. Og det er veldig viktig, for at hvis gravelgarsen henger ned når du tørker den, så vil det aldri bli tørt det området her med neopren. Og da vil det råtne, som gjør at det vil være vanskelig å redde buksa i ettertid, for det vil danne seg mugg. Mugg er på en måte uerbledelig kreft for vadere. Det er nesten umulig, eller det er umulig å reversere. Og har man mye mugg, så går det ikke an å reparere vadebuksa. Så måten her er kort og godt, det er å henge opp buksa. Henge opp sånn at du får luft ned i selve buksa. Er å henge oss i et skap her, så jeg får godt luft. Av og til så stekker jeg en kleshenger nedi, bare for å åpne opp litt nedi her. Så får jeg luft ned i hele buksa. Så har du en annen variant, det er hvis du skal fiske igjen, hvis du sier at du fisker etter klokka 1 om natta, så skal du opp igjen klokka 6 og fiske om morgenen. Så kun en 4-5 timer søvn. På den tiden vil de fleste buksene ikke rekke å tørke ordentlig, så da finnes det et lite triks. Og det er å vrenge buksa. Sånn, da er buksa vrengt. Det man gjør da, er bare å henge opp på vanlig måte, sånn som vi visste i sted. Og det er viktig at du får luft nedi her, så selve ytterdelen av buksa tørker, men da tørker jo innsida mye kjappere, og innsida på en vadebuksa vil alltid være klam når du har brukt den noen timer. Spesielt ned i sokkeregionen her. Så da får det her tørka godt. Så gjør det på denne måten hvis du skal fiske kort tid etterpå. Men husk at er du lenge på tur, på et eller annet tidspunkt så må buksa få bli helt tørr, både innvendig og utvendig. Det kan ikke være fuktig alt for lenge, for det er ikke bra for stoffet. Det sier seg selv. Da har vi gått gjennom de mest vanlige måtene å tørke buksa på. Jeg tenkte jeg skulle vise bare de verste måtene å gjøre det på, som jeg ser mye når jeg er og fisker rundt på hytte og sånne ting. En av de tingene som er veldig vanlige, det er at folk strekker i snor, eller har et gelender, eller et eller annet sånt, en stol, og så slenger de bare buksa sånn som det her på stol. Det er galskap. For det som skjer her, det sier seg litt selv, du får ikke luft ned i buksa, så ytterdelen vil tørke, men innvendig vil jo være fuktig. Og er det fuktig nok over en lang nok periode, så vil det danne seg mugg. Har du fått mugg, så er løpet kjørt. Det er uelbredelig kreft for vadere. Så det er det aller viktigste vedlikeholdstipset du kan gjøre. Det er å selvfølgelig holde relativt ren, men sørg for at denne får tørka. Og da funker det veldig, da varer det her lenge. Og ikke minst, jeg maser veldig på det, men dra opp de her gravelgarsene. Sånn at du får luft inn til sokken. Gjør du det her, så vil ting vare lenge. Angående lagring når du er ferdig på fisketur, unngå å ha det her i en fuktig garasje. Ha det innomhus, i en bod eller noe tørt, og la få tørke. Og da er det bare å henge opp etter selene. Sånn som det her. La det få luft nedi, og la den få henge. Husk å igjen, dra opp gravelgarsen. Det er fort gjort å glemme. Så varer de her produktene kjempelenge, og hvis man får hold i det, så er det mye lettere å reparere det da.
vær så snill, hør på det her, da varer det her så jækla mye lenger, og det øker komforten i elva. Og er man litt heldig, så kanskje du fisker bedre også, og så får du mer fisk.